Ja, da ønsker jeg dere hjertelig velkommen til denne tett på-sendingen her den 9. mai. Så det er fantastisk å være her på lufta igjen. Runar kunne ikke være min kollega og gode venn, Runar Balto. Han kunne ikke være med på sendingen nå, men nå er jeg her fra Life Church. Og fantastisk å kunne bringe denne dagen her sammen med dere som følger med på Visjon Norge. Det er bra. Det er en god kanal å støtte og være med på. Og det er fantastisk arbeid Visjon Norge gjør, det må jeg bare si. Så, som sagt. Men jeg ønsker i hvert fall dere hjertelig velkommen til denne sendingen med litt Guds ord og bønn, selvfølgelig. Og vi ønsker jo da å tale litt ut fra Guds ord og formidle noe fra Guds ord. Men jeg vil bare si det at som evangelist, jeg reiser som evangelist i landet vårt, spesielt i Nord-Norge, er jeg veldig mye ut på farta med evangeliet. Det er fra Trøndelag, jeg bor i Levanger, men så farter jeg nordover, helt opp til Finnmark, opp til Kirkenes, og alt imellom der, så får vi lov å bringe de gode nyheter, som evangeliet, det er fantastiske nyheter. Og det er jo det jeg fikk erfare på over 23 år siden, så fikk jeg erfare Jesus Kristus, at han ble min Herre og min frelse. Og jeg ble født på ny, og det er så fantastisk. Når Jesus kommer inn i ditt liv, og forvandler og snur opp alt ned, altså det var det som skjedde hvertfall med mitt liv, og jeg fikk første gang oppleve Guds kraft så sterkt. Du vet at jeg har jo vært kalt av Gud allerede i ung alder. I dag er jeg 52 år, men jeg har ikke alltid vært kristen og vært på banen da. Men som ung gutt da, for god del år siden, så har jeg jo vært kalt av Gud på grunn av mine bestemors bønner, på grunn av mammas bønner, på grunn av menighetens bønner, på grunn av de kristne som virkelig ba for oss til Gud. Og livet mitt gjennom barndom og ungdom har ikke vært lett. Det har vært tøffe ting, og det har vært mye som har skjedd, og en del år så var jeg bundet av alkohol og rus, og det som ødela så mye for livet mitt. Og så havnet jeg ut på litt uføre etter hvert, da, på grunn av denne alkoholens forbannelse som hadde arrestert livet mitt og gjort det surt for meg. Men takk og lov så er Guds planer så mye større enn hva de planene djevelen har. Han har bare en agenda. Det er å myrde og stjele og ødelegge våre liv. Det er Satans agenda for våre liv. Han er ikke noe annet enn ute for å ødelegge. Og det ser vi da. Men en gang du slår på telefon, så ser på sosiale medier, du ser i VG, du ser i Dagblad, du ser medier rundt omkring, hva den gjør og hva du ser der av nyheter. Det er bare negativt, negativt, negativt. Og det er bare alt er bare negativt. Og alt mulig rart som kommer igjennom medier i dag. Og da ser du Satans agenda og planer. Det er for å komme og ødelegge og myrde og stjele. Dessverre, sånn er det. Men Gud, han har kommet for å gi oss liv, og liv i overflod. Og det fikk jeg erfare for over 23 år siden. Da jeg kom inn på evangeliesenteret på Kløfta utenfor Oslo. Jeg må bare si med hele hjertet. Og den dagen, det var en forandring og en forvandling i mitt liv, altså. Da jeg kom dit små krypene og mistet jobben og fått sparken, det var cirka året etter, og livet holdt på å ryke, og forresten så jobbet jeg på slottet som lakei, kongens lakei da, i en del år. Og jobbkarrieren, den så ut til å være på vei oppover, eller så hadde jo ikke jeg vært der selvfølgelig. Så jeg må jo ha kommet inn der da, ikke sant? Men så kom jeg inn der, men likevel tjene penger, ha det greit, det var ikke nok. Det var liksom, da måtte jeg ut og fest og drikke, og det var to ting som gjaldt i livet mitt. Det var party, party, fest, fest, og så var det jobben for å tjene penger til å bruke det i fest. Men så vet du hva som skjer da. Da falt jeg lenger og lenger ned. Ingenting kunne tilfredsstille meg lenger i dette livet. Men samtidig midt oppi dette elendige, miserable livet, så var jeg kalt av Gud. På grunn av de bønnene som hadde blitt sådd inn fra bestemor, fra mamma, fra de kristne, fra menigheten. Og jeg husker, jeg har jo vært innom ungdomsmøter, barnemøter var jeg veldig spesielt mye inne på. Også noen ungdomsmøter gjennom over tida da jeg var ung. Men så var det det at, så
valgte jeg dessverre å gå bort fra det. Men det var sådd noe. Det var noe vidunderlig som var sådd inn i mitt liv. Og det var Guds ord, og det var Guds kjærlighet. Den var, følte meg uansett hva jeg gjorde, om jeg var på slottet, eller om jeg var på puben, eller diskotek, eller drakk og herja, så var det noe der inne som arbeidet med mitt hjerte. Og det var det såkornet som hadde blitt sådd inn i mitt liv. Kanskje det ikke så stort ut, det såkornet, men du vet at et lite sennepskorn, det er jo også noe som du ikke kan se. Et sennepskorn, det er så lite når du tar ett sånn korn i din hånd som nesten knapt du klarer å se. Jeg vet ikke om du noen gang klarer å se det, men så er det så lite. Men du verden, altså, når, bare det, når Gud får tak i det såkornet og forvandler det, så skyter vekst, altså. Det er det som er så fantastisk med Guds ord og det med Guds løfter i alt som står i denne boka som heter Bibelen. Halleluja. Så bli ikke trett av å gjøre det gode, for du vil høste i den rette tid. Sånn er evangeliet, det er så fantastisk. Og det var sådd noe der, og det arbeidet med meg. Mange ganger veldig sterkt, og noen ganger var det litt fraværende, da var jeg ute og hoi og hoi og festa. Men så plutselig, så må jeg være helt ærlig og si, midt i en sånn diskotek tilværelse, jeg dansa på dansegolv og festa og hoia i alle retninger, så kommer et sånn alvor over livet mitt. Midt oppi dette, i gåsøgne, moroa. Så kommer et alvor. Jeg bare slipper ølglasset, slipper og sier til kameraten, jeg må bare komme meg bort derfra. Og jeg hopper inn i en taxi, kjører av gårde med denne taxien, kjører meg hjem, og jeg kommer innenfor leiligheten, og jeg faller på kne, og jeg gråter, og jeg gråter, og jeg gråter. Jeg har så syndenød. Jeg visste at i natt, om min sjel blir krevd i natt, så vet jeg at fortapelsen, den er ikke langt unna. Og jeg bare visste at nå var det på vei til å gå inn i fortapelse. Det var kommet sånn alvor. Jeg gråt i timesvis i en sånn syndenød som knapt kan beskrives. Det er fælt når det foregår. Du lurer på om du holder på å bli sprø. Men det er ikke det. Det er Gud som kaller på ditt liv. Det er Gud som kaller på mitt liv. Han vil gi deg det evige livet. Det er så sterkt når man vittner om Guds godhet. Den bare overvelder meg stadig vekk. Så overvelder Guds godhet meg. Åh, det er så sterkt å fortelle om Guds godhet. Den er så enorm. Og så fikk jeg da, som sagt, så opplevde jeg dette igjen og igjen og igjen og igjen oppover årenes løp. Men det betyr, folkens, at Gud, han gir ikke oss opp. Så lenge det liv og det pust i oss, så kommer Gud til å kalle på våre hjerter. Han kommer ikke til å gi deg opp noen gang, uansett hvilken situasjon, hvilken vanskelighet du er kommet opp i livet, så er det håp. Så lenge det pust, så lenge det liv i din kropp, en celle, bare en celle lever i deg, så er det håp. For han kan gjøre langt utover det du ber og forstår. Og til slutt så, dessverre så mistet jeg jobben, fikk sparken. De hadde ikke bruk for en alkoholiker der på slottet lenger. Jeg måtte levne med uniformen og alt. På dagen måtte jeg gå med skam over livet mitt. Men så var det en som brydde seg om meg. Han heter Kongenes konge og Herrenes herre. For en gentleman, Jesus. Han står alltid der og kaller på våre hjerter. Det finnes det er en dør inn til hjertet. Og i den hjertestør så finnes det kun håndtak på innsiden. Det finnes ikke håndtak på utsiden. Men der er det så fin, fin dør han har satt der. Men der banker han på og ønsker å komme inn i ditt og mitt liv. Og det er kun du og jeg som kan åpne dette håndtak og ønske kongenes konge og herrenes herre velkommen. Men jeg hadde falt så langt ned i dyp av mørket. Og så sa jeg, herre, vil du ha meg? Så her er jeg. Jeg har ikke så mye å gi deg enn mitt hjerte. Og vet du hva kongenes konge svarte meg den dagen på Kløfta, på evangeliesenteret utenfor Oslo der? Nils, det er jo dette jeg har ventet på i så mange år. Jeg har ventet bare at du skal overleve ditt hjerte til meg. Det hjerte jeg vil ha. Det er ditt hjerte jeg har kalt på. Det er ditt hjerte jeg vil rense deg og gjøre deg hvit som sne. Det er jeg som har frelsen i min hånd. Det er jeg som kan løse deg og sette deg fri. Tenk deg, sånn svarte Jesus meg.
Det er det jeg har ventet på i så mange år. Det er ditt hjerte. Og så fikk jeg. Det er så sterkt. Så fikk jeg overlevert hjertet. Skittende hjertet mitt. Full av synd. Full av skam. Full av elendighet. Og så sa Jesus, her er mitt hjerte, vil du ha det? Vet du, han tok dette hjertet. Og så vasket han det rent i sitt dyrebare blod. Det som ble utgitt på Golgata kors. For en fantastisk frelse. Han er så stor, han er så mektig, at han ville ha en synder som... Det er derfor han kom ned til denne jord. Han ga sitt liv, hånet, pisket, slått. Han var ikke til å kjenne igjen, står det. Tenk deg, det står i Guds ord. Han var ikke til å kjenne igjen. Han var så ødelagt for slått, nettopp for din og min skyld. Det var det Jesus gjorde på Golgata kors. Han gikk denne veien, smertens vei, smertenes mann, menneskesønnen, prøvde i alt, men dog uten synd. Han kjenner hvordan vi har det, han vet hvordan vi har det, han vet hvordan vi tenker, han vet våre nederlag, han vet våre svakheter, han vet vår elendighet. Men du verden, han vil ha deg, uansett tilstand i dag, uansett hva du måtte gå igjennom, så vil Jesus ha deg. Han vil komme til deg. Han banker på hjertedøra, og så kan du ønske gentlemannen Jesus. Han tvinger seg ikke inn på deg, men han banker, han kaller, han lokker. Og det gjorde han med meg i mange, mange år. Enda som jeg vandret i synd, og gjorde imot alle hans bud, ikke ville ha noe med han å gjøre, så kalte han på meg. Men takket være de kristne, brødre og søstre som jeg kaller i dag, som sto på, ba for meg, ga meg ikke opp. De ropte til Gud. Mamma ropte til Gud. Mange ganger. Hun var 2000 kilometer unna. Jeg var oppe i... Hun var oppe i Kautokeino. Og jeg var ned i Oslo og Rota. Men du vet at i åndens verden er det ingen avstand. Det var som mammas bønner var så nær meg. Det var som... Nei, de var så nær. Hun visste at jeg hadde det trasig. Hun visste at jeg hadde det vanskelig. Så ba de Gud. Hun var kanskje ikke det mest karismatiske og ropte høyest, men hun var veldig enkel i sin tro. Når enkel det hjertet ditt det handler om, når du ber en bønn fra hjertet ditt, så hører Gud. Han svarer på det. Men bli ikke trett. Be, be, og du skal få. Bank på, og det skal lukkes opp. Let, og du skal finne. Det kommer en løsning for deg og din familie. Det kommer en løsning. Vi fortsetter litt etterpå. Vi får litt musikk nå av Svein Johnsen. Gud velsigne deg. Ja, det var min gode venn Svein Johnsen. Jeg har kjent Svein Johnsen i mange, mange år. Og han er en fantastisk broder. Og vi har stadig vært telefonkontakt. Vi prates over telefonen. Jeg er veldig glad i Svein Johnsen. Så han har jo også vært i Visjon Norge da, og jobbet der og vært, hatt mye programmer. Jeg har vært med i hans programmer også tidligere. Vill du våkne? Men det är det som är så viktigt med det budskap. Vill du våkne? Och jag vaknade upp då för över 23 år sedan. Och så ser det det folkens. Detta gentlemannen Jesus gör. Detta som kongenes konge gör. Detta som herrenes herre gör. Det blir det något utav. Det blir något utav det. Men det eneste han tränger, det är ditt hjärta överlevert till han. Och han banker och han kallar på ditt hjärta en dag. Släpp ham in. La han komme inn og forvandle ditt liv og gjøre deg fri, så du blir fri fra synden. Han løser lenker og bånd. Og jeg må si at yndlingsverset, jeg gjentar det ofte, og også i våre live church-sendinger som jeg og Runar Balto har på TV, så gjentar jeg ofte det av Johannes evangelium, kapittel 8, vers 36. Hva står det der? Jo, den som sønnen får gjort fri, blir virkelig fri. Altså, den som Jesus får gjort fri, blir virkelig fri. Och det fick jag uppleva då för över 23 år sedan. Och så kom jag in på evangeliecentret. Och så kom jag in på evangeliecentret där. Och så fick jag uppleva att bli frälst och född på ny. Och det har jag inte ångrat på, inte ett eneste sekund, att jag slapp kongenes konge och herrenes herre in i mitt liv. Fantastiskt. Och han kan förvandla ditt liv idag.
Ge ham ett ja. Be en bön efter mig. Och så ger du ditt liv till Jesus. Och så blir du frälst och fött på ny. Det är väldigt enkelt. Be en väldigt, väldigt enkel bön efter mig. Så tar du emot Jesus. Och så får du uppleva kongens kong och herrens herre. Då ber vi. Kära Jesus. Så säger du efter mig. Kära Jesus. Kom in i mitt hjärta idag. Kom in i mitt hjärta idag. Tillge all min synd. Tillge all min synd. Rens mig ditt dyrbara blod. Rens mig ditt dyrbara blod. Tack Jesus att idag blir du min herre. Tack Jesus, idag blir du min herre. Tack att du har fött mig på ny idag. Tack att du har fött mig på ny idag. Tack Jesus att jag tillhör dig idag. Tack att jag tillhör dig idag. Jesus, tack för frälsen. Jesus, tack för frälsen. Amen. Tänk att när du har inviterat gentlemannen Jesus, kongens kung och herrens herre, in i ditt liv, då har du frälst. Och så börjar en ny kapitel i ditt liv. Det gamla är förgånget, så allt är blivit nytt. Fantastiskt. Och detta är goda nyheter. Detta är det evangeliet bringer. Det är goda nyheter. Denna bok, den är fantastisk. Den bringer de goda nyheter. Och den gav mig de goda nyheter för över 23 år sedan. Och det håller. Är det något som håller, så är det evangeliet. Är det något som håller, så är det Jesus. Är det något som håller, så är det frälsen. Och den har du fått uppleva idag. Ta gärna kontakt med oss, eller ta gärna kontakt med Vision Norge och se att du har gett ditt liv idag till Jesus. Att du är blivit frälst. Så vill den följa dig upp där. Halleluja. Är inte det fantastiskt? Detta är evangeliet om de goda nyheter. Detta är fantastiska nyheter. Och sedan har det gått slag i slag för över 23 år sedan. Och idag så driver jag och Runar Balto någon som heter Life Church. Så det kan gå in på vår sida där och följa med vad vi gör där. Lifechurch.no. Så det är fantastiskt. Och vi bara gläder oss till att fortsätta och komma med de goda nyheter som vi hela tiden kommer. Så Gud välsigne dig. Och jag önskar att be en välsignelsesbön över dig. Om du är syk i ditt läge, lägg din hand på ditt psykiska. Så vill jag bara gå mot avslutning av det. Men jag kommer till att be för dig. Och så efterhvert så går vi mot avslutning. Så Gud välsigne dig. Himmelske far, du ser alla de som är syke och strever. Och har tunga byrder och bär. Du ser, Herre, många som sliter i kroppen sin. Herre, tack att de har lagt sin hand på det psykiska. Och så rör du vid dem akkurat nu i denna stund. I Jesu Kristi namn. Jag talar till världens sykdomsplage. Jag talar till världens plage i kroppen. Om att släppa tak. I Jesu Kristi namn. Tack himmelske far. Att du rör vid mina bröder och mina systrar. Och alla de som ser på. Och de som inte känner dig heller. De också får en beröring av helbredelse. För vid dina sår, Jesus, har de fått läkedom. Tack himmelske far. Tack för det verket du gjorde för oss på Golgata kors. Tack för den prisen du betalt där. Jag är så evigt tacknämlig för dina naglemärken. Allerede nå är det någon som känner kraften av din uppståndelse. Allerede nå är det någon som känner bölge på med varme i kroppen på det psykiska. Och helbredelsen är ett faktum i Jesu namn. Helbredelsen är en sannhet som sker nu. Tack för det som du kommer till att fortsätta röra ut över kvällen och dagarna framöver, Herre. Av din helbredelseskraft. Med dina sår har vi fått läge dem. Jag bara känner hur den salmelsen flyter ut i folkna där ute som följer med. Tack himmelske far. Jesus, la din kraft. Låt din nåde bara virka vid dem. Vi bara priser och tackar dig, himmelske far. I Jesu Kristi namn. Tack far. För de som sliter och bär tunga byrder, Herre. Du har kommit för att ge dem vila, Herre. Vila från sjukdomens åk. Vila från plagen, Herre. Vila från stress, Herre Jesus. Du har kommit för att ge vila. Tack far att du ger dem vila där de är, Herre. Du ser det många skröpliga som följer med här. Men de ska få känna att de blir uppreist i en ny kraft. I en ny nåd. Jag priser och tackar dig. Jag ger dig ära. Jag ger dig pris.
Tack himmelske far för din godhet och din miskunnhet. Ska efterjaga dem alla sina livsdagar, herre Jesus. Tack för de som har blivit frälst över denna sändning idag, herre. Tack att du ska bara låta dem känna att de är höjt, höjt älskade av dig, Jesus. Du som är kongens kung och du som är herrenes herre. Tack himmelske far. Tack för din kärlek, tack för din nåd. Tack för din miskunnighet. Tack för din fräls. Tack för dina sår. Tack för ditt ord, herre. Du som är ord, Jesus. Som går ut och lägg. Gud välsigne dig. Och på gensyn. Må dere virkelig ha en velsignet dag i Jesu navn. Vi ses ved neste sending. Amen.